og hjertelig velkommen til denne videoen her i dag. Jeg ønsker deg hjertelig velkommen til denne videoen. Vi spiller i dag Sea of Thieves. Dette blir et nytt spill på kanalen, og jeg skal se hvordan det tar seg. Så jeg skal prøve det her fast torsdag og fredag noen av de dagene her. Og skal jeg se hvordan det blir da. Dette er et fantastisk spill, og jeg prøvde å spille det med venner og sånt. Så det jeg sier er bare let's go. Da har jeg finnet noen planker og litt sånt, og noen firebombs og sånt, og litt kanoner. Nå skal jeg bare gå og lete på øyet her. Og så kan vi snakkes når jeg har finnet litt kanoner og litt sånt, tenker jeg da. Så da ses vi om et sekund. Her er skipet vårt. Det er ganske fint og stort egentlig. Men nå spiller jeg alene. Så da er det ikke like fælt som vi spiller med venner da. Og da skal jeg velge Royal Blue Sailor Sails. Det er et ganske fint seil egentlig. Men hvis dere vil se dette spillet mer, så husk å abonner på kanalen. Så er du en. Da er du best bare. uansett, trykk like på videoen og litt eller annet sånn. Så skal du få et klipp her nå om hva du må gjøre. Ok, så nå ser jeg her. Trykk på abonner. Tusen takk, vi er så nærme 50 abonnenter. Vi ligger på 41 eller 42 nå. Så det er ganske nærme. Ok, nå trykte jeg på feil knapp her. Da skal jeg bare loade det her. Inn her. For litt ting skal stå her oppe. Der skal det stå. Mat kan vi lage her nye. Sånn. Da skal vi gå og finne et oppdrag her. Så da kan dere bare henge med. Nå skal vi... Our time is now. Ok, skal vi se her da. Hva kan de ha her? Ta en sånn en. Sånn. Da fikk vi et nytt oppdrag. Og det vi skal gjøre da, for de som ikke har sett det spillet før, er at vi skal gå... Det var skikt litt. Vi skal gå ut og finne den questen da. Og så skal vi se, drepe en pirat. Oi, der er et skip. Der er det skeleton skip. Det har jeg veldig lyst til å vite. Det håper ikke blir kamp i denne episoden her. Det er et ekte skip. Håper ikke det blir kamp på meg. Men jeg tror vi bare skal kjøre på her. Vi browser den her. Words, og der. Oh, what? Vet du, jeg skal slå lyset min, ja. For å bare si det sånn, jeg er en ikke god sjøler, så jeg trenger ikke å komme i kamp nå. Jeg ble ikke å komme i kamp. Ok, da kjører vi. Men hvor skal vi? Det er det jeg lurer på. Quests. Sea Dogs Rest skal vi, så da skal vi bare komme forbi det her. Sea Dogs Rest, og det er rett bak for seg. Den er en ganske liten øy. Marker vi den, og da skal vi sør-vest. Så da er det bare å kjøre på forstanken. Og de der skal sikkert mot meg, og det orker jeg ikke. Siden jeg ikke er så god, så får jeg prøve på min fight. Det er bare noe jeg ikke gidder. Jeg har ikke spilt det spillet for lenge. Og jeg skal selvfølgelig ikke mot. Det er helt ok. Ok, jeg tror ikke de vil gjøre meg noen ting siden jeg skal kjøre andre veien. Jeg skal kjøre rundt øya der, skal jeg bort sånn. Og kan denne, men uansett hvis jeg skal gjøre noe, så skal jeg faktisk ikke bry meg om dem. Fordi jeg gir ikke å...
jeg prøvde å fighte litt med venner og sånt, men vi vant da. Men skip vårt tok ganske mye skade, og det var mot en person. Og vi greide oss akkurat. Så jeg tror ikke jeg skal prøve når jeg er alene mot tre eller fire stykker som er der borte da. På, det er jo Brigandine, nei det er jo en Galeon. Så den retningen her. Så skal jeg sjekke kartet. Og vi kjører, ja, riktig retning. Jeps. Så da er det en øy der borte. Skal se hvor det ender her da. Vi er, ok, det slipper å kjøre bort. Vi ser, jeg kan vise da, hvis dere ikke ser det. Vi ser. Ok, det slipper da borte. Ok, jeg tror ikke de skal gjøre noe. Så uansett så kjører vi bare. Ok, jeg tror vi begynner å nærme oss øya her nå, ja. Er det ikke den lille øya? Er det ikke den der? Den er ikke, den så ikke så svær på kartet. Det må være virkelig feil. Nå ser vi. Det er den øya som er i den gangen først. Det er ikke den store, det kan jeg... Det er den. Så vi skal lytte den. Bare si, håper dere har en fin dag sammen. Som jeg sa i sted, hvis dere ikke fikk med dere, så blir det siotivs torsdag og fredag. I dag er det onsdag, og jeg spiller på onsdag, så legger jeg ut i morgen. For meg så er det onsdag da, for dere så er det torsdag. Så jeg vil bare si, spør om dere har en bra dag. Og det kommer ikke, ja, nei, jeg vet hva jeg skal spørre om. Det blir mer Fortnite. Jeg har ikke stoppet å spille Fortnite, altså. Men jeg vil bare prøve noe annet spill også. Det blir litt kjedelig for dere å bare se Fortnite. Ingenting annet. Kanskje jeg skulle... Jeg har litt stor fart, men... Gjør det meg nå. Yes! Da er det bare å kjøre på. Se her da. Jeg kommer jo ikke til å se jo! Her ja. Hva er det da for noe? Ok, jeg tar den der første. Så tar vi den først, så har vi noe annet vi kan levere også da. Vi trenger å levere bare det hodeskal. Så da plasserer vi den her godt og trygt nede under dekk. Jeg vil plassere den her, faktisk. Masse gull! Ok, litt andre ting her da. Så da bare lukker vi den, og så hva er det jeg skulle nå? Sånn tar vi, og så skal jeg lukke det her. Hvor er lyderen? Jeg vet det faktisk, jeg er så himla redd. Hvorfor hører dere? Jeg vil ikke bli fightet. Hallo? Du var veldig viktig. Hva
Oi, den tykker meg litt da. Ikke slå! Men hvor den kapteinen der, da? Ja, oi, oi, oi. Kapteinen fløy. Og da skal vi skyte. Så, let's see here. Ok, de stopper her. Oi, her bort. Jeg har ikke flere skudd. Da må jeg bare skyte på hold. Ok. Ja. Dere skal bli også bra. Dere skal også bli. Ja, ikke prøve å stikke. Sånn, da er waging complete. Så da henter vi hodeskallen. Den ligger her. Sånn. Hvor det andre skipet? Jeg så ikke redd. Jeg så himla redd. Ok. Går vi opp her, så legger vi den trygt under rykk. Det ser klart ut, og da skal vi, hvilken vei, vi skal hit, som er nordøst, sånn cirka, nordøst. Ok, anker. Og gå. Ok, vi skal nordøst. Ja, vi skal helt... Ok, da kjører vi andre veien på straka retning. Og, ok, jeg lurer på hvor mye penger jeg får for det egentlig. Hvis jeg håper ikke jeg får sånn 900 kroner av det her. Eller, ja, det går greit da, for jeg har 12.000 kroner, liksom. Så det går greit, men jeg håper jeg får 1.000 igjen nå. Og neste video, tenkte jeg, som kommer ut, som er i morgen. Får jeg se om jeg kan ha med noen. Og hvis ikke, så blir det i hvert fall bare video med meg, ja. Men vi skal... Jeg skal ta med noen av vennene mine på video etter hvert, altså. Skal jeg love? Skal jeg love? Er det der Golden Fox? Ja, det er Golden Fox. Jeg skal passe på hverandre skipet her. Det er ikke her. Jeg tror ikke de ville ta meg. Oi, jeg glemte egentlig å henge opp flagg, men jeg tror ikke det jeg gjør nå. Jeg tror ikke det jeg gjør nå. Dere som har sett på denne videoen, hvis dere har sett første gang stenten, så hvis dere har sett det da, så er det veldig gøy, fordi jeg har sett på det da. Det er veldig gøy. Veldig bra selv altså. Det gjør Herman Flesvig en veldig bra jobb.
sent, og så skal vi ta oss en video. Som passer det. Ja. Jeg kom i hvert fall ut av båten min. Pick up. Kan jeg åpne den og legge den oppi? Ja. Og så. Ok. Så da ser vi. Selger dette. Og så får vi se hvor mye penger det blir. For det, vi har jo noen andre ting oppi den her også. Så vi får jo litt penger for det, tror jeg. Sånn. Og så åpner vi den, og så tar vi de der først. Den tror jeg får litt den penger for, faktisk. Ja, 412, ok. Det var ikke så mye. Den her tror jeg får litt den med for. 958! Det er bra, den er 14.000. Ja, den her kan jeg selge, ja. Hvis jeg ser plukker på den, legger den der. Så selger jeg den her. Ja, 409, det er penger det også. 400 kroner er ganske mye, egentlig. Så da sender jeg denne til med den. Hæ? Du tuller med meg? Jeg gjetter at jeg fikk 900 kroner, eller 1000 kroner. Så får jeg bare 168 kroner. Ja, men jeg fikk litt penger for det andre da. Så det jeg tenkte nå er at jeg avslutter videoen, så får vi ta en annen video en gang. Så da sier jeg ha det alle sammen, og så snakkes vi i en annen video. Husk å abonner og like, da er du en legende. Og så det kommer mer video i det siste. Det skal komme Fortnite og litt sånt, og mer Sea of Thieves. Jeg skal se hvordan dette tar seg på kanalen, så det jeg ser da, da sier vi ha det alle sammen. Tusen takk for at du så på denne videoen. Abonner, like videoen. Så er det en legende. Ha det bra, folkens!